Hei så sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny Grilla-episode. I dag så tenkte jeg at vi skal være med Grilla, fordi jeg endelig ferdig med restauranten. Eller det ble ikke en restaurant til slutt, det ble bare en kafé. Og det som planen min her, at på de grå veggene her, altså her, pluss her, og på den murveggen her, så skal vi da ha inn malerier som Grilla skal få lov til å måle. Så det vi gjør først og fremst nå, jeg vet at du står og blinker der nå, men av en eller annen grunn så gidder du ikke å gå på jobb når jeg ikke spiller med dem. Og Igor Gunther ferdig om 10 minutter, så det ikke noen vits å sende ham på jobb nå. Så, men uansett, det vi begynner med på jobben, slutt i jobben. Og så kjøper vi et staffeli her. Tror jeg kanskje at jeg klarte å avbryte det jeg drev med der, men det får noe bare være. Det staffeliet, det kan vi jo sette for eksempel her. Kan du stå og male der mens vi venter på folk. Hvor er det jeg finner staffelien? Kreativ. Der er den da. Kan vi sette den der, og så går vi inn her. Men jeg har egentlig litt lyst til, mens vi venter på at hun skal si opp jobben, så vil jeg bare vise ferdig resten her. Så her så er det da en sånn personalinngang til bak her, og så er det vil jeg. Og så er det toalett her. Der er det dame og herre toalett. De klisslike, så det ikke noe forskjell på dem. Så sånn ser det i hvert fall da ut. Jeg har prøvd å få til den her litt sånn stilblandingen som Igor Gunther og Grilla har, fordi Grilla jo fargerik, men så Igor Gunther en litt mer sånn tilbakeholden mann, kanskje. Så det har jeg da prøvd å få til her. Og så har jeg en sånn der kule lamper i vinduen her, det synes jeg egentlig ble litt kul, litt sånn forskjellige høyder og alt det her. Så sånn det med det. Men da kan vi ta også åpne her. Ingen varer til salgs, nei. Men det kan vi få gjort noe med, fordi da tar vi og lager mat. Og så kan vi ta og lage en fruktsalat. Jeg litt usikker på hvordan jeg gjør det her, for jeg har ikke prøvd en butikk som her. Yes, men vi bare tar og prøver. Jeg vet at jeg må i hvert fall lage maten, og så kan jeg på en måte bare fikse det etter hvert. Altså sette den inn der, da spacer jeg litt. Men jeg litt usikker på hvordan det her funker. Men så vet jeg, har ikke prøvd det enda. Hvem som kommer her nå? Who are you? Hvem du? Hvem du? Alle Tracy. Å nei, regninger på 2210. Ja, der kommer vi også opp et nivå i nei! Ikke. Åh, god. Kan vi stenge? Bare få ut til folk her. Kan du gå? Go! Den her. Lås døren for alle, unntatt Grilla. Så, det vi gjør her nå da, du skal fortsette å lage mat, men jeg kunne egentlig bare sett først og fremst om den her funker da. Sett til salgs og åpne. Og åpne. Åpne, dere. Sånn, kan vi da gå og lage mer mat. Og så kan vi ta en grønn salat, partysølse. Vi har 25% avanse her, det tror jeg kanskje litt greit, siden det bare oppstart enda her. Blir det en litt kveldsåpning på bakeriet her, men det tror jeg skal gå greit til, altså. 7 dager til den blir fordervet, det greit. Kan du lage mat? Så setter vi den inn der så fort du ferdig med den. Nei, Grilla! Ja, ja.
Nå setter han der og setter som til salts. Sulten hun, skjønner du. Så hun ser litt mat ut. Kan du... Ja, kunne klare seg selv, sikkert. Som sagt, jeg ikke sikker på hvordan jeg gjør det her. Oi! Klær og skjønn. Ok. Altså, det er snakk om to ting å velge mellom her, altså det er ikke så mye, altså. Ok, kanskje vi kan sette den som til salt, og den til salt. Jeg klarer ikke å se hvem... Ok, jeg tror det er han der. Butikk, svar på spørsmål. Samme på han der, hils på kunde. Hils på kunde. For et utfall. Dude! Bjørn er klar for å kjøpe noe. Du, hallo, kan du ekspedere ditt her, eller? Er han klar? Altså, de feider inn i butikken din. Ingen som vil kjøpe det jeg har laget her da, så... Fyll opp vare, og fyll opp vare. Hva er det du vil kjøpe? Oh my god, hva det du vil kjøpe? Herregud, det her var en dårlig idé. Ok, så hun klarte det. Nå fjerner kirketallet. Jeg må få gjort noe med det her også. Fordi de på en måte bare feider inn i butikken min på en måte. Ok, vi har to ting til salgs her, så jeg tror jeg bare skal prøve å få solgt de, og så drar jeg etter det. Kan de prøve å klare seg selv her? One eternity later. Der er han klar til å kjøpe noe igjen, så jeg er litt spent på om han klarer å kjøpe noe. For en eller annen grunn så gjør han ikke det. Ja, der begynner han å... Der klarte han det, vet du! Da har vi en ting til her. Hvem vil kjøpe den? Fin sånn, jeg aner ikke hva det er engang. Og da var det jeg som skulle kjøpe noen ting. Nå klarte jeg å trykke ut her, så hvor er hun? Der er jeg. Ekspeder kunde. Kan vi sette den til salg, og så setter vi den inn der. Der samler Grella nå. Mens hun gjør det, så tror jeg kanskje at vi skal prøve å få ta et bilde av de her. Sånn. Vi tar så hører igjen den imens. Vi har jo tjent titel i dag, ja. 803 millioner. Ikke noe sånn fantastisk. Gjør rent!
Jeg tror ikke man klarer å bli der. Så jeg tror kanskje jeg skal ta seg bytte ut av noen sånne enkle benker eller noe sånt. Kan noen kjøpe det, søster, eller? Hils på kunde. Hils på kunde. Kan vi I butikk? Svar på spørsmål. Diskuter shoppingpreferanser. Spør om budsjett. Det koster ikke så mye, så det burde ikke være noe problem. Nei, jeg skal ikke på besøk der nå. På grunn av at hun så dødtrøtt. Det ikke så mye her som interesserer meg, og selgerne har ikke akkurat gjort saken bedre. Jeg stikker et annet sted og handler, det helt greit det. Liv! For et uttalg for noen priser. Det fint at du kjøper den siste der, og Mathias ferdig på dagen, så da passer det egentlig fint å dra igjen nå, egentlig. Der. Da stenger vi. Da tjente vi 809 millioner I dag, og vi var åpent I 19 timer. Så nå, Grelle, skal du få lov til å dra igjen. Det har du virkelig fortjent. Før vi egentlig reiser helt hjem, så tror jeg kanskje at vi skal prøve å... Skal vi se her, kan vi ta den der? Tar vi da den sånn. Får du den til der, og så setter du den... Hvorfor går ikke det? Ok. Why won't you work? Setter vi den der, da. Og så setter vi da en sånn den inntil her. Hvorfor funker ikke det her? Den går, men ikke den. Nå jeg vel selv den da. Den går inn på apparater da. Vi setter den sånn den. Det der går greit, og så drar vi hjem. Grella kommer til å sovne på veien. Da tror jeg kanskje at vi bare gjør sånn, og tar vi jukser henne hjem. Da det rett til seng med deg, Grella. Da går vi hit, og så. Og så du, Matten. Lenge siden vi har hengt litt med deg. Jeg tenker egentlig at vi skal prøve å få han til å bli tenåring nå, fordi det passer litt bedre for at du søskene har. Han har vært barn veldig lenge. Jeg tror han har vært det også. Han var I hvert fall småbarn ekstremt lenge, så... Men du, når det du kommer hjem I dag? Klokka 7, selvfølgelig, det visste jeg jo. Det en halv time. Han må trene litt på programmering etterpå. Du kan... jeg orker ikke å drive med det der, fordi som sagt, jeg har tenkt å få han til å bli tenåring snart, så det ikke sånn vits å begynne å kjøpe sånn aktivitetsbord og tull til han. Men vet du hva, da tar jeg og klipper til Igo Gunther kommer igjen, og så lager han en kake til Mathias, og så elder vi opp han I dag. Der kom Igo Gunther igjen. Hva skal du? Sjekk hvordan det går. Ok. What are you doing? Ok. Du kan gi inn en klem da. Først løper og møter faren din.
Klem kjærlig. Så. Da kan du gå på do, og så kan du gå hit og lage en kake bak. Nei, det skal vi ikke gjøre, fordi vi må gå på å lage mat. Og skal vi lage en sjokoladekake? Hva er det du vil? Diskutere fargeteori og bli selvsikker. Og så var det å trene på programmering. Og nå går han faktisk snart opp i... Oi, vi har glemt regning her, vi. Men det skal vi få nå. Men han går snart opp i nivå her. Men da må vi få komme oss til nivå 2 i programmering. Så vi skal nok få prøvd å få til det også. Har det en PC her? Jeg tror det skal være en på rommet til der, ja. Det var det. Kan ikke du gå... Vitne til mobbing. Noen barn på skolen var slemme mot en av vennene mine. Jeg ville hjelpe til, men visste ikke hva jeg skulle gjøre. Hva synes du jeg skulle gjort? Grip inn og forsvar vennen din. Hold deg unna og trøst vennen din etterpå. Altså, jeg vil jo si at grip inn og forsvar vennen din. Men nå skal ikke jeg begynne med en sånn her skikkelig lang og sørgelig historie. Men når jeg var barn, så gjorde jeg det mot mine venner. Fordi det var noen av de som ble mobba, og jeg grep inn, og det husker jeg veldig, at jeg fikk veldig mye skryt fra lærerne mine om akkurat det. At jeg ville at vennene mine skulle ha det bra, og sånn er jeg fortsatt. Jeg vil at, egentlig, at alle rundt meg skal få ha det best mulig. Så jeg vil faktisk si, grip inn og forsvar vennen din. Altså for min del så kostet det litt å være så sterk fra barndommen av. Men igjen, det gjør at jeg er den personen jeg er i dag. Så jeg angrer faktisk ikke. Den prisen jeg måtte betale, det var verdt å betale for det også. Så grip inn, forsvar vennen din. Det økte konfliktløsninga og reduserte manerer. Altså, de greiene der var helt random, så jeg ikke sluttet å lese dem. Men du, Igor Gunther, kan du sette på bursdagslys? Sånn, og så går du på do. Og så kan du gå og blåse ut lys. Oi, Gud. Ah! Han var creepy, det var liksom sånn der lang kropp. Tenåring, romantikk, svette, gymshorts og hormonsvingninger av en annen verden. Best å gjøre seg klar, nå tale av. Det tror jeg virkelig på. Hva vil jeg at skal skje med han? Altså, jeg har en plan. Vet du hva, jeg tror kanskje at vi skal gå på familie på han det. Ja, familie. Superforeldre, stor lykkelig familie, en familie som lykkes i livet. Vet du hva, han ser faktisk, jeg sitter og ser på hvordan han ser ut, og han ser egentlig ut som at han kommer til å bli den der snille familiepappaen som vil at alle barna hans og barnebarna hans skal få det best mulig i livet. Så jeg tror kanskje vi tar den. Og så tar vi da, det her er det ikke sånn som de andre lettspillene jeg driver med, da vil alle skal ha et negativt trekk. Så da tar vi da, jeg tenkte kanskje jeg skulle se om det var noen sånne familiegreier her. Det er det ikke, men vi kan ta Tanna snill. Sånn. Mathias Aspargus er blitt tenåring, dere. Men han er sulten, så du kan da gå og ta et stykke. Og så skal vi da ta en liten titt på han etterpå, og så du. Kan du gå og trene på programmering? Først og fremst betale regninger, for all del. Og så... Hvor er det? Jo, der! Du står jo rett foran øynene mine, vet du. Sånn går det når man ikke leser. Kan du gå og bytte him? Der kom han til nivå 2, og det var vel det han trengte. Yes, det var det, så da kan du ta og spille litt dataspill, fordi det trenger du som den daglige oppgaven din. Spill.
Blekkblokk. Skal vi se først og fremst hårsveisen din. Oi, øynbrynene hans må vi egentlig få gjort noe med, fordi de var buskete. Hvem de fra? Ikke Igo Gunther. Kanskje Grelle? Liten mellomting mellom Grelle og Igo Gunther der. Og han ligner egentlig veldig på Igo Gunther da, sånn stort sett. Vet du hva, vi må endre det her buskebrynet her. Men igjen altså, det litt sånn som jeg egentlig ikke helt har lov til. Eller, jeg har jo lov, for det er jo min challenge. Men jeg har på en måte lyst til å ha en litt legacy ut av det her. At det her da skal bli min Vanilla Freeplay legacy. Altså, det er sånn, det starter jo da med Grella, som da liksom ser ut som det her. Altså, hun er ikke så ille noe lenger. Jeg ser at hun har blitt litt mindre fargegal og alt det her. Og hun har jo trent mye, så hun har gått ned en del i vekt også. Men det er jo nesa hennes da. Og den tror jeg kanskje at vi fikset på, gjorde vi ikke det? Men det var vel etter at Mathias ble født, sånn at jeg ikke skal ha noe påvirkende her. For det blir jo ikke noen flere barn nå. Men vet du hva, jeg tror kanskje at vi holder håret og alt sånt der. Og så tar vi og skifter topp på han. Da kan vi velge kanskje noe sånt som den der. Nei. Nei, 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 nei. Jeg har ikke lyst til at han skal vokse opp for fort, det altså. Så vi tar den. Kanskje den. Olabukser. Vi tar den, så skifter vi sko. Vi tar... Nei. Huggeskoen. Er det Crocs? Seriously? Men hva slags sko skal vi ha? De kan jo funke. Bare sette på noen sokker på den. Sånn. Så pært! Så var det det andre her, det var helt grusomt, så da skal vi ha fått oss i alle fall skifte! Den kan man jo ha, bare skifte bukse. Den kan funke. Trening, det funker fint. Det funker fint. Party. Ja, funker fint det. Badetøy. Funker fint, så da går vi ut igjen i spillet. Sånn der, hvordan går det med deg? Klokka er midt på natta nå, så jeg tror kanskje at det er tid å gå og legge seg. Han vil tjene 25.000, den er grei. Han er helt ferdig med det daglige oppgavene, men det tror jeg går greit likevel. Han er stuptrøtt, vi er nødt til å gå og legge oss. Og så må jeg skru på autolys på alle lys, for ellers så blir regningene superdyre. Og han har gått og lagt seg der. Det er fint. Fordi jeg tror ikke at det gamle rommet han sneier, for da får han ikke gått og lagt seg, fordi det er barneseng der, altså sånn småbarnseng da. Så da tror jeg egentlig at vi tar og avslutter her nå, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!